tidspunkt, ja. Nei, det har ikke gjort det. Jeg glemte faktisk. Det var bra du sa det. Det må jeg gjøre, ja. Hvis det er litt uheldig å ha det fra klokka 12, men jeg skal prøve meg på det da. Hvis det er ingen som protesterer. Hallo? Altså, på den siste forelesningen om 14 dager, da kunne jeg tenkt meg å ha det fra klokka 12 og så en par timer utover. Men det er jo egentlig et sånt tidspunkt hvor dere skal, hvor, ja, hvor dere kan ha møter, sånn, så vi skal ha, egentlig ikke ha forelesning fra 12 til 2 på onsdager. Så det er ingen forelesninger da, vanligvis. Men det gjør at det er lett å flytte det dit, for det kolliderer ikke med noe da. Men så av og til får vi fra de tillitsvalgte at dette har vi ikke lov til. Og så, ja. Så hvis noen studenter protesterer, så må jeg flytte det igjen da. Jeg tror jeg prøver meg på den. Så hvis det, hvis det ikke kommer noen protester, så sier jeg da onsdag fra 12 til 2, jeg tror ikke 3 timer. Jeg går gjennom eksamensoppgaver da, sier hva dere får på eksamen. Så er det... Så den blir med svar. Nei. Du må lese høyt fra boka da. Nå skal vi se her. Nå skal vi se på SAP. Da må vi... Så nå logger jeg jo på den server nede i Magdeburg i Tyskland. Sånn, så dette er jo et datasystem. Og her, det vi ser her er jo brukergrensesnittet, og datamaskinen står jo surer der nede i Magdeburg, og så har de en database også som de putter alle dataene i, og de har kanskje mange maskiner, det vet jo ikke vi. Men det er i prinsippet et sånn client-server-opplegg. Så dette er jo en type programvare, sant? Men så når vi dere sitter vanligvis hjemme eller ellers, så er det jo de aller fleste bruker jo for eksempel tekstbehandling Word og Excel. Så det er en annen ting som vi også snakket om i begynnelsen, at vi har to typer programvare. Dette er jo for bedrifter, og så har du en ting som man kaller en sånn personlig programvare, eller kontorstøtteprogramvare. Så dette er bedriftsprogramvare, og så har vi kontorstøtteprogramvare. Men de henger jo egentlig, bør i hvert fall henge sammen da. Så det som er vanlig, det er at en når jeg er inne her da, så kan en i hvert fall hente ut data fra det her systemet over i Excel. Det er veldig vanlig. Motsatt vei å putte det fra Excel og inn i SAP, det går også an, men det er ikke så lett å få til, for da må du gjøre litt sånn tekniske ting da. Men ut av SAP er utrolig lett, så på den øvelsen som dere har for nå, som jeg faktisk har lagt ut før forelesningen, så er først, jeg tar opp øvelsen da. Det første punktet er å vise en sånn bill of material, og så få den over i Excel. Skal vi se noen forelesning og øvelser. Så, produksjon i SAP, det er øvelse 8 der. Frist neste, ja, og så svare på spørsmål som vanlig, og det første her er display bill of material for et produkt, og det her er en sykkel da, DXTR3, og så må jo dere fylle ut med nummeret deres bak. Og det er hvem som gjør det her da, det er noen fabrikksjefen da, Katrin, som vi antar sitter og gjør det her, bare sjekke bill of material, vise den. Så da kan vi gå inn, så er vi i menyen her, det er på logistikk og produksjon og masterdata. Så la oss gå inn her og se nå. Da er vi på logistikk, og det er production, og der har vi masterdata, og så ser vi her, det er bill of material, work centers, routing, de vi har hørt om. Men vi tar nå bare noe, bare å se litt på det her, vi går ikke så... Så var det vel reporting. Nå skal vi se hva det gikk inn. Reporting, ja. Boom, explosion, material boom. Boom, explosion.
på den material bom, og så ser vi at det er flere bommer her, men det var vel den levelen by level. Nå må nesten sjekke hvis vi bare har det likt. Ja, det er den. Og så, og da er det hvilken materiale ønsker jeg å se på den her bommen på. Det er DXTR3, og for min så kan jeg ha 000, men dere har jo deres nummer her da. Og hvor er det fabrikken ligger? Jo, det er i Dallas. Hvis du skriver Miami så går det ikke, for der er ikke fabrikk. Og required quantity, jeg vil se på en, for en sykkel da. Application. Ok, hva er det nå igjen? Står i handouten, men jeg tror det var production general. Så da kommer det opp en liste sånn, og ikke en fin tegning sånn som det står i boka, sant? Altså hva er en bil og material, så hvis vi ser noe på denne lista der, så er det øverst, så står det da, den øverste, det er description deluxe touring bike red, og det er produktnummeret. Så hvis vi skulle tegne det som en sånn bil og material, sånn som det var i boka, så ville vi skrive deluxe. Så vi skrev deluxe touring bike, deluxe bike red. Sånn. Så tegner vi en boks rundt den, og så skriver vi materialnummeret her, og det var DXTR 3000 for min. DXTR 3000. Og hva er den sykkelen her består av? Og da tegner vi et sånn diagram under her, og så er det de delene som står her da. Skal vi se litt på de, hvordan de henger sammen. Ser vi at her er det noe L, item, O, jeg vet ikke, component number, det beskrivelse O, computed quantity, unit, each, S, et eller annet. Så L'en først her borte da, det betyr level. Så på nivå 1, så alle de enerne her, det betyr nivå 1, så skal vi se det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men den er merket med gult. Touring Assembly Wheel, og den står der også. Så det betyr noe, for nå kommer det på level 2 under der. Så det betyr at den er en to ganger her nå. Så vi teller bare på nivå 1 nå, de som ikke er gult. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9. Ja, det er 10 deler består sykkelen her på nivå 1. Så det er sånn her må dere tegne da, i øvelsen, at dere tegner opp det her, sånn at vi vet hva vi holder med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi gjør sånn, det er litt fint. Her er alle de delene. Så den der består av, det kommer den sykkelen, og så måtte vi skrive da, inni hver her, den første da er et sånn Touring Wheel Assembly, og det er altså hjulene da, så det er, jeg skriver her wheel da, for å, prikk, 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 og det skal være, og det har TRWA, TRWA, og så det er 1, 000, og så i boka så skal vi skrive antall og sånn som det står i den eksempel i boka. Og så kommer jo neste bortover her, sant? Så fyller vi inn sånn. Ta og viske litt. Ja, det er for råd, men eller nei, det, ja, ja, det får det helt sikkert godkjent uansett, men det beste er jo å skrive på det som er da, men det er opp til deg selv. Så er det noe vi skal skrive, er det noe vi skal tegne, eller er det noe vi skal gjøre? Oppgaven er sånn, få opp det der på skjermen, tegn det her, forstå hvordan de nivåene er, så det her for eksempel er level 1, ikke sant, så du tegner de bortover der. Men så står det der, det er jo level 2 også da, så jeg må tegne level 2 også, level 2
2, og hva det for noe, så går jeg bort og ser her da. Jo, på level 2 så ser du at det en av de her, akkurat den her, det samme nummeret, den har et nivå 2 her, og det kommer her nede da. Og da står det 2, 2, da består av på nivå 2, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 deler da. Så det her hjulgreiene, det er 6 bokser her da, som dere tegner opp. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så skal jeg skrive på inni her da. Så da har jeg en oversikt over en sykkel. Hvilke deler er det som inngår i en sykkel? Så det her er bild og material grafisk. Boom. For en sykkel, og så tegner den opp det, og da får den litt sånn feeling med ok, hvordan er det? Og selvfølgelig, det grafiske tegningen der, den er jo mye bedre å se på enn den her tabellen, men det problemet der er selvfølgelig at hvis du da har som et fly med 10.000 deler, så sliter du litt med å få plass på arket ditt. Så det beste er også, så de alle programmene, som hvis du går i Microsoft sitt ERP-system, de fleste, alle akkurat på samme måten så det er da, har nivå, som et tall, så du kan ha 2, og så går det, hvis for eksempel her da, at du hadde hatt en, se om det var noe fornuftig, hjulet her da, har jo masse eiker for eksempel, og en felg, så det kunne jo vært delt opp i et nivå 3 igjen, sant? Så alle de her delene kunne ha vært, hatt flere nivå, men for den her bedriften som vi ser på nå, så har de bare delt i det her, så de kjøper inn de her delene her da. Så skrur de sammen til en sykkel. Og det er noe, vi ser hvor det er, item layout. Du kunne vise det her, men det var så, jeg synes, vi ser med til. Hvor var jeg visste det grafiske det her da? Det er mange fancy ting her, for eksempel where used list, hva det kan bety. Where used, så ser du hvilken produkt denne komponenten er brukt i. Skal vi se, hvis det da tar den der, se om det, ok, nå ser du, hvis vi nå går tilbake litt der, så ser vi den første her, står det Turing Wheel Assembly, så det er jo et hjul. Og her, men så ser vi at nå er vi inne i Deluxe Touring Bike Red, og hvis vi husker litt, så hadde vi Black og hva andre var? Vi hadde 3 sykler i hvert fall da, vi hadde rød, blå og svart kanskje, noe sånt, så vi hadde 3 sykler, men hjulet er jo det samme for alle, så hvis jeg ønsker å vite noe, det er hjulet her, er det brukt av andre da, så kan jeg finne det ut ved å klikke på ulike ting her. Så det kan dere jo bare sitte og se litt på. Det skal komme opp en grafisk beskrivelse også. Så hvis jeg tar where used list her nå for hjulet, kan jeg se, det er samme hjulet, blir brukt i både den her sykkelen, den og den sykkelen. Hvis jeg vil vite hva det er DX2000, så dobbeltklikker jeg på den, så står det silver, det er Deluxe Touring Bike Silver. Og hvis jeg vil vite hva det er 1000, så er det black. Så videre. Er det der det var grafisk selection? Ok, jeg husker ikke hvor jeg viste grafisk, men det var så dårlig den grafiske visningen, og så stor selv for den lille sykkelen, så var det ikke noe fint. Så den kuttet ut. Greit. Så sånn er det, mens nå har jeg noen her da, så, og det var jo for en sykkel, så ser vi hva den er laget av da, men så la oss nå si at jeg går inn her da, så har jeg lyst til å se hvor mange deler trenger jeg for 20 sykler, eller kanskje 10 jeg tok i oppgaven, husker ikke. Sånn, og da ser vi, da har vi samme bill of material, men til høyre her da, så er det computed quantity økt, så for eksempel den hjulsettet da, så trenger vi 40, for 20 sykler, så trenger vi 40 hjulsett, for det er jo 2 hjul på en sykkel. Og hvis vi går inn i den der, så ser vi at vi må ha 40 dekk, og vi må ha 40 slanger, og vi må ha 40 sånne felger, og så videre nedover, og mutter da trenger vi faktisk 80 av.
Greit. Og så kan vi tenke, ja, vi skal sitte nå, det her er jo SAP, og du sitter på kontoret, og så tenker jeg, skal sitte og klø meg litt i hodet over de delene, og ringe litt, kanskje litt rundt, eller har lyst til å sende det hjem og ha det på regnark, eller en eller annen grunn har du lyst til å ha det på regnark, ja. Og da ser jeg her oppe, så er det nesten, ja, veldig mange SAP-menyer, så er det sånn her, her står det, spreadsheet for eksempel, regnark, få det over i et regnark, bare klikke på den, og da foreslår han ulike formattyper, vi bare velger det øverste Excel, så bare trykker continue, så det er veldig lett, og da spør han hvor har du lyst til å lagre de greiene, og da kan du bare finne en av katalogene dine, så jeg tar det på min, og kan jeg ta det nå på øvelser der jeg har prøvd med før da, så jeg bare kaller det bomsykkel. Save. Da spør han om jeg får lov å gjøre det her da, men det sier jeg jo, jeg må ikke ta avvis da, jeg må tillate alltid i denne konteksten, ja. Man tillater han å lagre, at SAP skal få lov å lagre på ditt område. Ok. Skal ikke undre noe. Always allow. Jeg vet ikke, av og til, tror det bare første gangen han spør det her. Så nå ser jeg, nå fikk vi opp et regneark her da, som ser ganske likt ut som det som vi hadde på skjermen. Så her kan jeg gå inn og gjøre ting. Så hva, sånn skal dere gjøre i øvelsen, da bare lim inn det her, men jeg sier for å gjøre noe her da, så kan du ta oss og finne ut hvor mange deler er det totalt i sykkelen du skal ha nå. Så da må du legge inn en formel der nede, og hvis dere, hvis du antar å finne antall deler, så da tar vi bare og summerer en kolonne her. Og nå må vi tenke oss litt om her da, for at det hjulet her går jo igjen to plasser her, så den øverste linja her, så står Touring Wheel Assembly, den står også der. Så vi skal ikke ta med hjulet to ganger, så begynner å summere fra linje 3. Så begynner å summere, ikke utenfor nå. Fra, og hva er det, det står G3, hvis dere har brukt regneark, sant? Så ser dere da lyset det opp der, det begynner på den, og så skal vi kolon, hvor langt skal vi summere til? Der nede, G18. Og så bare enter, og da ser dere, det er 460 deler da, totalt i denne sykkelen. Hvis du skal ha 20 sykler da. Og sånn kan en jo gjøre med mange ting, men akkurat her nå så var det bare å vise at vi kan overføre data fra SAP-systemet og så over i regneark, og så kan vi jo gjøre hva vi vil med det. Selvfølgelig, da er vi mer som personlig programvare. Så det var første steg i øvelsen. Så bare ta bilder av skjermbildet og hiv det inn i øvelsen. Sånt. Og det med å ta bilder av skjermbildet, det er jo enten å trykke på print screen, eller det som veldig mange bruker, har jeg skjønt, den her snipping tool. Så bare gjør det sånn. Og så nå har jeg kopiert det, og da kan jeg ta lim inn i Word. Sånn. Det har vi, vet dere sikkert. Så kopiere det er greit, sånn, da har vi gjort det. Og vi har fått en sånn, skal vi se hva det er noen flere ting med den her da. Dere skal lage tegninger, så summerer jeg. Greit, men så var det han der på lageret, ja, så nå har vi nå bare, jeg gjorde det her bare for å se at du kunne få data over, så det har egentlig ikke så mye med produksjonsprosessen å gjøre, bortsett fra at det var masterdata. Det å få det over i regneark kan jo være nyttig i alle sammenhenger. Så det som han på lageret i steg 1 der borte, da, eller hun, ber om produksjon eller behovsmelding, da må han gå inn og lage en sånn behovsmelding da. Men før det så bør han sjekke lager, det som stod her, lagerstatus, sjekke det. Og da går en, kan han gå inn flere plasser da, material management og inventory management som er lagret, og environment, stock, så det står i boki. Og det er, her er mange måter å se på lagret på da, men den aller mest brukte er den her, stock, og så står det skråstrek, og så requirements list. Så det er egentlig to ting, du ser både lagerinnholdet, og så ser du alle kravene som er til et produkt.
Så hvis det er laget en innkjøpsordre for eksempel for produktet, så vil du se det med en gang. Hvis det er laget en produksjonsordre, så vil du se det og så videre. Så det er en veldig nyttig meny det her. Den står også beskrevet i boka. Så hvis jeg går inn her, så spør jeg, ok, hva du vil se lagret for? Og nå har jeg vært inne før, så nå fyller han inn automatisk at det er DXTR3000, og det er i Dallas. Så da tar jeg bare Enter. Og her kommer min oversikt over det her produktet da. Så nå er det lagerstatusen for min røde sykkel med det nummeret, og det er i Dallas, og det er en sånn material requirements planning type der og så videre. Det ser vi ikke på. Så går vi ned her, og så er det her for noe. Ja, her står det dato, og så er det MRP-element, så dette kan kanskje strekke den litt. Så alle de kolonnene her i SAP kan dere strekke og flytte på egentlig, og så videre. Kan for eksempel gjøre sånn, eller noe, fikk jeg ikke lov til det, nei. Men uansett, la oss si MRP-element, hva er det for noe? Det er alt som skjer i forbindelse med materialplanleggingen, material requirements planning. Så her, nå står det at lager, hva har jeg, og så går jeg opp her, available quantity, 74. Så jeg har 74 stykker, nå er jeg på lager av den røde sykkelen. Så det er greit. Så nå, men nå, hvis jeg nå sitter her da, så slår jeg opp og så ser jeg lagerstatus er 74. Men jeg antar bare nå, som jeg skrev i øvelsen, at alle sammen må anta nå at vi har 10 for lite, uansett hvor mange du har på lager, for det kan variere litt hva dere har der. Så skal vi se nå. Sjekk inventory balance. Ja, nå skulle du bare sjekke det her. Så hadde du 74 der, greit. Så det var det steget. Men senere i prosessen, når den har kjørt litt, da, så dukker det opp andre ting nedover her. Og her står det for eksempel linje 2, så står det her da prod, så det betyr produksjonsordre. Så med en gang du ser det her, så vet jeg, åja, det er noen, jeg har laget en produksjonsordre for denne sykkelen. Og det gjorde jeg faktisk i går, 13.11. Og her er ordrenummeret, og det står et nummer der, og så står det, hvis etter at det er ferdig å produsere, så vil jeg ha 84 på lagret, og det vil bli lagt inn i finished goods i ferdigvarelagret. Så hvis den ser denne skjermbildet her da, så kunne den si, åja, det er laget en sånn ordre, og hvis du har lyst til å se på ordren, så kan du dobbeltklikke på det først og få litt detaljer, og så hvis du går på den penna her da, change, eller bare display, så kan du gå inn i ordren, produksjonsordren, og se på den. Production order display, 10 stykker og videre. Så det her menyen er utrolig nyttig, for hvis du har laget andre ting da, en sånn her forespørsel, så vil det også dukke opp her. Skal vi se. Så det å sjekke det lagerstatus her, det skal dere gjøre flere ganger i øvelsen. 4 ganger tror jeg det var satt eller noe sånt. Og det er så vanlig å gjøre at faktisk mange husker den her forkortelsen, MD04. Bare hopper han rett inn der. MD04. Og da ser det står også nede. Alle de her shortcuttene står alltid nede i høyre hjørne på. Der da. Så for mange, nå hvis dere bruker SAP, synes det kanskje er et litt tungvint system å trykke og skrive og sånn, men det er utrolig mange snarveier der inne også. Men det lærer jeg dere ingenting om, og ikke kan jeg de heller. Så de som bruker det hver dag, de sitter ikke og går gjennom alle de menyene og blar nedover, sånn som vi gjør her nå. Sant? Det er ingen som gjør, nesten ingen, vil jeg tro. For de har for eksempel favorites der oppe, skal vi se nå hvor vi var, en material, og vi hadde laget en plan, da hadde vi laget den, skal vi se. Hvis det vi nå ville ha den menyen her, bare vet at den bruker jeg ganske ofte, så kan jeg dra den opp og legge den inn i favorites der oppe. Da, bare de du bruker hver dag, så blir det, eller de du har lyst til å ha da i favorites, kan du legge opp dit, eller ta en kopi. Men la oss nå se på den her planned order profile.
huske hva det var, om vi tror det er for hva vi skal gjøre nå. Vi skal lage en, jeg tror det var en stock order. For lagret. Jeg står og sjekker øvelsen. Eller rett. Check inventory balance uansett. Og ja, så skulle dere, det er litt sånn tidigøst, håper jeg, om å gå igjennom det, men ta egentlig og sjekke lagerstatus for alle delene også. Så det må dere gjøre. Så da er det greit å trykke på MD04, eller når vi kan se på det. Når du er inne i menyen, kan du bare endre nummeret. Vi kan se her da. Så det går egentlig ganske fort. Hvis du, og det finnes mange måter å gjøre det på. Vi kan altså ta den først. Hvis jeg nå går på MD04, og så inn her, så får jeg jo for den sykkelen. Men så skulle jeg ha de delene til sykkelen, og da må jeg gå inn i øvelsen og se, så har vi, ok, for rammer, skal vi se hvor mange jeg har av rammer på lagret da. Den heter jo noe annet, så da går jeg inn her, og så skriver jeg nummeret på rammer. Sånn, og så trykker jeg på den der, eller bare enter, refresh, og da kommer det opp, jeg har 26 av rammer. Og det er noen andre sånne ting som er knyttet opp til den her. Vi tar en annen ramme, skal vi se hvis jeg tar 3002, for eksempel. Oi, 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 det er jo mange ting nedover. Når dere går inn på deres produkt, så vil dere typisk se at det er masse, mange såkalte requirements knyttet opp til produktene deres, men det er for noen studenter har vært inne her før og ikke fullført prosessen eller gjort det et eller annet da. Men de behøver dere ikke bry dere om, så vi ser det her ifra. Her kan vi se at grunnen til at vi oppdager hva som dere, så ikke ser på datoen, så er det noen som har jobbet med dette produktet i 2012, 2013. Det er litt uryddig, men samtidig så ser vi bare at vi får full oversikt. Så som jeg sagt, så i SAP så sletter du aldri noe, i prinsippet. Det går jo an å rydde opp i det, men i prinsippet så lar den bare stå. Så når dere legger inn dere, så vil dere se på datoen at dere kommer inn her da. Så du ser for denne rammen, så har jeg 145 stykker på lagret, og de er tilgjengelige. Og så er det en del sånne dependent requirements nedover her da. Så det er noen som har lagt inn. Og så hvis jeg, nå så jeg på rammer, så skal vi se på her, så måtte jeg skrive opp da. Ja, nå skal vi se hvor mange jeg hadde. 145. Available in stock, 145. Hvor mange missing? 0. Quantity needed for 10 bikes. For ramme touring frame red. Det kan vi altså se på bill og material. Hvor mange trenger vi for 10 sykler da? En ramme, det vet vi jo, det er 10 stykker da. Og det var 155 på lagret, og det er 0 som mangler. Så fyller vi ut denne tabellen nedover. Vi kan ta neste der. Da går jeg bare rett inn her, så bytter ut 1, 2, 3, og så enter. Så det er 26 på lagret. De gamle tingene, det lar jeg bare være. Så det var 26 på lager, og hvor mange trenger jeg av en sånn gear assembly da? Det var bare en av denne, det var 10 sykler, så det var 10, og det var 0, og så videre sånn. Show overview 3, ok. Så er det en del ting jeg sier dere kan gjøre for å se. Kan vi ta show overview 3, da kan jeg få se det en har vært inne på. Kan strekke det bortover. Noen lyser grønt, og noen lyser rødt. Og det er de som lyser rødt, det er de som det er en del. Det er mange flere krav til, til denne sykkelen da. Dependent requirements. Det er mange som ønsker å bruke den i en sammenheng, eller selte den eller noe. Mange flere enn det du har på lager. For hvis den summerer opp der, så ser den at den har negative krav da, på 259, så derfor lyser det rødt. Men det er sånn, det behøver ikke vi å bry oss om. Det går helt fint, selv om det ligger noen gamle greier inne, så det er bare det røde her indikerer at vi har flere krav til den vi har på lagret. Men vi kan få en oversikt nedover sånn, over det vi har vært inne i. Det skal ikke ha. Så jeg la inn et par sånne at dere skal bare kaste et blikk på de. Skal vi se, ta en screenshot.
Ok, så da har vi lagerstatus over sykkelen og delene og alt mulig, og da går vi inn på logistikk, produksjon, skal vi se, gjør en gang til. Nå har vi lagerstatus, og nå ønsker jeg da også å gå inn og så lage et sånt forespørsel eller en behovsmelding. Skal vi se nå. Og da er det MRP, planned order, create. Profile, og da var det at vi ønsker å lage til stock order, material, stock order, ja, står der, og da tar vi bare enter. Og jeg skal ha det her da, det DXTR 3000 skal jeg ha, ikke det her som kom opp, og derfor sånn. Order quantity, hvor mange skal bestille? 10 stykker. Hvordan dato? Da tar jeg en neste uke da, om en uke, så lyser alt det der, så 14. And that's it. Så nå må jeg bare trykke på lagre, og da har vi laget en sånn forespørsel, men så la jeg inn, vel inn noen forespørsler. Og jeg la vel også inn at en skulle legge inn, ja, producing plant, det lå kommer av og til inn som default hvis den har vært inne før, men det gjør det ikke noe. Så vi legger inn at det her er i Dallas. Og hvor skal vi legge det? På ferdigvarelagret skal vi legge det. Ja, det får vi ikke opp, men det er FG00. Og så når vi står i det her skjermbildet da, vi holder på å lage denne planordren, når vi jobber på lagret, så ser vi jo her at det er en del ting vi kunne trykt på her. Vi kan se på bill of material, computed available to promise, altså har vi en del på lager. Så sier jeg ok, trykk nå litt på det her da, bare for å se hva som skjer. Egentlig mest for å se at hvis jeg trykker på den her da, så beregner han, ja, alt er grønt og vises helt fint her. Så det betyr at confirmed allocated quantity. Så hvis jeg nå ikke hadde hatt manglet en del her på lagret, så ville det ha lyst gult og stå at du mangler en del på lagret. Så jeg la inn et eksempel i oppgaven her da, på hvis du ikke har noe på lagret. Exercise. Så da vil det stå noe. Så er det 000, ingen av de er confirmed på det her eksempelet, og det kommer en sånn missing part kryss her borte. Så hvis dere får noen sånne kryss og sånne ting da, så har jeg tatt det her i gult, da har du ikke nok på lagret, og da kan du ikke kjøre produksjonen selvfølgelig da. Så da skulle vi i prinsippet kjørt innkjøpsøvelsen på nytt igjen nå da, og kjøpt inn de delene som mangler, men det tar en shortcut nå da. Så derfor har jeg lagt inn det som et sånn, hvis du ikke har noe her da, så må du gå helt til slutt i denne øvelsen, og så bare gjøre det steget som står, hvis det er noe her, da kan vi ha en sånn meny hvor du kan gå og så bare legge 100 stykker på lagret da. Litt grisete her, for at de kommer liksom bare inn uten å gå inn i økonomisystemet. Så det er noe som plutselig dukker opp noen på lagret da. Men det er en shortcut, så i stedet for å kjøre innkjøpsprosessen, så går jeg inn her og sier, hvis du bare gjør den her, så har du i hvert fall nok på lager for å få kjørt den her øvelsen. Så skal vi se. Var det da? Ja, vi var på her, ja. Så da kunne vi se her, men her var alt grønt og fint, og det tror jeg de fleste har. Men det kan være, som sagt, at noen studenter har solgt alle syklene for eksempel da, eller alle, og da eller gjort noe med de delene, slettet de, eller alle har jo tilgang til alt, så da kan man kjøpe inn. Og det er mer bill of material, det gjorde dere i steg 1, så man kunne trykke på den her og se hva som står her. Da ser vi, da får vi opp bill of material. Se om det her er, det står ikke level her da, skal vi se. Men vi får opp materiallista på nivå 1, ser vi. Se hva det er. Display documents, detail, kollektiv, ja. Så det, da kunne vi få opp ned bill of material, og smør lyst på den.
og masse mer detaljer hvis du dobbeltklikker på ting. Så du ser her at ifra denne menyen her da, hvis du sitter her og jobber nå og skal lage en sånn behovsmelding, så ser du, sitter du der og jobber, og da kan du sjekke både lagerstatus på ATP-en der oppe, og kan sjekke bilometeriet egentlig her, og så videre, og det er flere ting du kan gjøre. Men la oss nå anta at vi er fornøyd med det her da, og da er det bare å trykke lagre her da. Og da kommer det opp at det er lagd her nede, planned order. Bruker alltid å dobbeltklikke på den, så kan jeg kopiere det her. Planned order will be created. Ja, den er nok created da, men 3602. Så i øvelsen så står det et spørsmål nederst her da. Hva er ditt planned order number? Og da er det sånn planned order. Jeg bruker bare lime inn det der, 3602. Det her da. Og hva nå? Og da er det jo greit. Så sier jeg da, hva er neste steg på øvelsen? Jo da, again, as in exercise 3, sjekk status på biken, altså på sykkel. Så går det inn i den stock requirement list igjen, bare for å så se nå hva lagerstatus er. Da kan vi gå ut av den her. Og så slå sammen bare for å få oversikten, og det var MD04, da shortcutten. Hva er nå status på? Og nå for min da, så ser jeg nå plutselig dukker opp noe her. Så ser jeg det som var fra før, det var jo, hvor mye jeg hadde på lagret? Jo, jeg hadde 74, og jeg hadde en produksjonsordre, den hadde jeg lagd i går. 13 i fjerde når jeg bare testet det. Og når jeg har produsert det, da ville jeg ha 84 på lagret. Men så har jeg gjort noe i dag, 14.11. Her står det planned PLD order. Her står det PRD order. Ja, men det var sikkert for at jeg ønsket, jeg skrev at jeg ønsket levering om en uke. Så det er nok det som gjør det. Ja, det står 14. Det var lett. Og der står 13. Så i går tok jeg også en uke frem i time levering. Så, men da kommer den planordren inn her, den som akkurat lagde nå. Trykk på save, og det er 3602. Så hvis du ikke husker det nå, men du kan bare gå inn her og se. Og det er 10 stykker da, la en der. Og når det er produsert, så vil jeg ha 94 på lager. Ja. Og så når en da tar neste steg, så vil en se at denne planned order her, den vil forsvinne da når du tar neste steg, og så vil det komme opp prod order her i stedet. For dette er jo to ulike løp, kan du si. Det her begynte jeg med, så lagde jeg en planordre, så lagde jeg en produksjonsordre, og da endret den status her. Og det vil den gjøre da når jeg tar neste steg, så vil den endre status. Så det er authorized production, det er jo her da. Og da er det sånn at vi gjør det basert på ordren da, eller på den forespørselen som vi sa. Så akkurat sånn så her, du legger inn behovsmeldingen her, og så når du kommer på neste steg, så tar du den ut igjen der, og så godkjenner du den. Så da heter det Production Order Individual Conversion, hver for hver individuelle planordre. Så ja, vi har det. Kan godt gjøre det da, skal vi se. MRP, Planned Order Converter, Production Order. Da går vi ut der, så går vi inn på Logistics Production, MRP, så det er Material Requirements Planning. Så skal vi gå over på MRP, Planned Order. Så skal vi overføre den, Planned Order her, Convert to Production Order, Individual Conversion. Og da kommer, siden jeg nettopp har vært inne, så kommer det forespørselsnummeret mitt opp igjen med, som default, eller som at vi har skrevet det inn. Authorized Production, Order Type, PP, ser hva det er veldig. PP01, standard produksjonsordre. Tar den. Så enter. Vi ser hva du skal gjøre. Jeg tror jeg bare lagre her. Ja, videre med.
is carried out. Det skjer liksom bare når du sitter her, produksjonssjef, da, så tar du opp planordren, og nå er alt automatisert, så du får bare opp bildet og trykker på lagre, da, sånn at det er litt sånn, oi, har jeg lagd ordre nå? Så jeg bare sa, ok, vær opp på at det står her nede, release carried out, så det skjer automatisk. Når jeg tar en sånn, men du kunne ha gått inn her og justert på den før du lagrer den, da. Om du sitter her, produksjonssjef, så ser du på det her, total quantity står 10, greit, du er enig i det, og datoen og alt det her, vi er enig i det, så det som står i øvelsen, ok, vi er enig i alt som står her, vi. Så vi trykker bare på lagre, skal vi se, der. Og da får en ordre, 1501, saved. Greit, og da kan jeg gå igjen ut av det her systemet her, og så går jeg inn igjen på den her stock requirement list. Skal vi se nå. Ja, ser du, nå har den endret status nå. I stedet stod det planned order her, men nå har han gått over på production order, og hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan jeg få opp detaljer om den. Skal vi se. Og vise hele orderen da her, den som akkurat har laget. For slik går det gjennom hele øvelsen. Du gjør steg, og så sjekker lagret. Og det er egentlig sånn, det er nesten ferdig nå. Det er noen små ting til, men de ser dere selv, tenker jeg. Don't see. Ja, det, altså det er jo mulig å bare trykke gjennom det på en halvtime hvis den er skikkelig konsentrert og bare stirrer i det her og så gjør det, men hva er vitsen, sant? Altså det er bedre å ta seg 5-6 timer og slappe litt av, kanskje gjøre ett steg og så ha det her arket her og så skrive på hva egentlig som foregår. Ok, nå tar jeg opp det, og så hva la jeg inn nå da egentlig, jo, for ellers så er det jo, det er jo meningsløst egentlig å bare sitte og taste inn de her tingene som står i detalj i det her. Det har ingen verdi nesten i det hele tatt. Jeg får jo produsert noe, men hva, det er ingen som blir å bruke det. Så skal vi se, vi hadde sett på den der med Excel. Tror det var øvelsen, ja. Nei, det var det jeg hadde i dag, det. Så nå kan dere gå ned og gjøre det her da. Jeg sitter nå på kontoret, så hvis noen har noen problemer noen slag, så... bare å spørre.